havet virker kanskje stort, uendelig og fritt. Men mennesker tar mye plass. Mange ser nå ut mot havet for å møte det voksende behovet for energi og matproduksjon. Hva betyr det for de som allerede lever her? Sjøfuglene sliter allerede, og 63% av dem er trua. De møter både klimaendringer og økende menneskelig aktivitet der de lever. Kan vi beskytte naturen samtidig som vi utnytter havets ressurser? Det er ikke én vindturbin, én plattform eller én enkelt tråler som er problemet. Det er summen av alt vi mennesker gjør til sammen som virkelig påvirker livet til sjøfuglene. For oss er sameksistens og bærekraft helt avgjørende for all vår aktivitet i havet. Derfor er kunnskapsinnhenting og forskning utrolig viktig for å finne de løsningene vi trenger. For å få til dette, så må industri og forskning jobbe tett sammen. Så nå lager vi en app som viser hvor det er fugler og hvor det er aktivitet, slik at det blir enklere å beregne den samlede belastningen vi har på naturen. Målet er at den skal hjelpe industri, myndigheter og organisasjoner til å ta bedre hensyn til naturen når de skal bruke havet. Thank you.